Jeg heter Per Thorsheim, og jeg er 45 år, og dette er faktisk første gang jeg er på TG. Det føles veldig, veldig rart. Før TG ble startet, så har jeg vært med å arrangere såkalt copy party, som det heter en gang i tiden, hvor hovedformålet var å kopiere spill og spille spill. Da har jeg også deltatt på en del, tilbake på 80-tallet. Men når jeg kom inn her cirka klokken 11 i dag, så var det en sterk følelse av å komme hjem på en måte. Jeg skal prate om passordsikkerhet på internett. Jeg driver verdens første og eneste konferanse som bare handler om passord. Finn informasjon på passwordscon.org, driv på å ommoblere på hjemmesiden nå. Det er også en YouTube-kanal hvor det finnes opptak fra de 11 konferansene som jeg har gjort så langt av PasswordsCon siden 2010. Gjort det nå de 4 siste årene i Las Vegas, pluss på ulike universitet i Norge, i Tyskland og i England. Og jeg skal begynne først med noe veldig enkelt. Her er mine passordanbefalinger. Skal du lage et bra passord, så skal du bruke en setning som passordet ditt. En helt vanlig setning på bokmål, nynorsk, swahili eller russisk, hvis du kan det. Du må bruke unike passord for hver eneste konto. Jeg anbefaler også alle å skrive ned passordene sine, om det er på papir eller bruke passordmanager. Og bruk tofaktorautentisering der du har muligheten til det. Disse passordanbefalingene som du har på skjermen her nå, de skrev jeg på oppdrag for amerikanske myndigheter og Det hvite hus, og de ble lansert på verdens passorddag i mai i fjor. Så det synes jeg er litt gøy å ha gjort på oppdrag fra de. Begynner med litt enkel humor her, PIN-koder. Jeg finnes ikke interessert i biler. Jeg er ikke interessert i å se fotball på TV. Jeg er interessert i passord og PIN-koder og digital autentisering. Og har drevet på med det nå i mer enn 17 år, både som jobb og som hobby. Og det dere kan prøve å gjøre, dere kan prøve å lage en 4-siffra PIN-kode oppi hodet. 4-siffra PIN-kode. Og jeg skal be dere om å klare å huske den PIN-koden om en måned fra nå av. Dette spørsmålet stilte jeg da til en rekke 17 år gamle elever på en videregående skole i Bergen, høsten 2013. De skrev det ned på en papirlapp, jeg samlet det inn, og før jeg så på lappene så spurte jeg, hvor mange av dere var det som valgte 1996 som PIN-koden sin? Helt høy med hender opp i luften, og blant jentene så var 1996, det var den mest valgte 4-siffra PIN-koden. Og det er det året de ble født. Så det er en enkel PIN-kode å huske. Så kan jeg fortelle med en gang at blant guttene så var 1996, det var den nest mest populære PIN-koden. Men hva tror dere var den mest populære 4-siffra PIN-koden blant gutter i salen? Forslag? 1337! Selvfølgelig var det det. Selvfølgelig var det det. Og det som er litt kult, det er at det satt jo da en del gutter i salen her, som bare sånn, 1996 går det an å være så tett i poppen og velge det. Og det så jeg. Så da spør jeg, ja, og hvor mange her var det som valgte 1337? Og da kom det på samme måten, yay! 1337! Alle jentene som var her, alle jentene, det var ingen av de som hadde valgt 1337, og alle jentene så ut som et stort spørsmålstegn. Og de spør meg, hva i all verden betyr det? Og jeg forklarte jo da hva 1337, og det trenger ikke jeg å forklare her. Men de lurte da på hva det betyr, og jeg sa ja, nei, elit, og man, det kaller man folk som er flinke å spille og så videre. Og alle jentene uten unntak, de var sånn, å nei. Så var jeg på studentsenteret i Trondheim og gjorde akkurat samme lille eksperiment, for jeg driver på å lage statistikk på disse tingene her. Og der var det
en kvinnelig student, ung, pen, som rakk opp hånda og sa at hun hadde valgt 1337. Jeg løp jo rett bort, hun bare, hallo, du kan jo være kvinne i mitt liv. Men jeg må bare, jeg må sjekke en ting først. Spiller du spill, spurte jeg, dataspill. Og hun sa, nei, det gjør jeg ikke. Men jeg skjønner hva du vil frem til, men jeg kommer fra postadresse 1337. Fordi den postadressen, det postnummeret, finnes her i Norge, 1337. Opp med en hånd, de som har lyst til å flytte. Sandvika? Faen. Ja, sånn er det å bo i Bergen. Men som sagt, 1996 var da den nesten mest populære PIN-koden blant gutter. Litt av humoren i dette når du lager statistikk på disse tingene her, det er at det blir faktisk rimelig enkelt å gjette PIN-koden til folk. Jeg har selv vært med på å delta i forskning ved Universitetet i Cambridge i England, hvor man da fant ut at hvis jeg stjeler her inne i dag 11 visakort, eller jeg stjeler 11 mobiltelefoner, og det eneste jeg vet, det er at du har valgt din egen PIN-kode. Men jeg vet ikke om du er mann eller kvinne. Jeg vet ikke alderen din, jeg vet ingenting om hvor du kommer fra. Det eneste jeg vet er at du har valgt din egen PIN-kode. Hvis jeg stjeler 11 telefoner, og jeg har 3 forsøk per telefon, så skal jeg statistisk klare å komme inn på en av de. Det er veldig gode odds hvis du stjeler 11 visakort, for å si det enkelt. Og dette er sånn som jeg driver på å forske på, og driver på med nå i over 17 år. Jeg driver også på å forklare til folk hvordan lage en enkel PIN-kode. Jeg har en datter på 10 år. Hun har iPad, og det er veldig viktig for henne at pappa ikke klarer å slå hennes Candy Crush highscore. Det er hennes såkalte trusselbilde. Pappa er en trussel. Så derfor så har hun en 10-siffra PIN-kode på iPaden sin. Og måten hun har gjort det på, har jeg forklart henne på følgende måte. Du ser på bokstavene som er under siffrene på talltastaturet. Du lager et ord, og så skriver du inn i form av en PIN-kode. Så 56426736, det er da navnet Johansen. Og min datter, hun vet ikke sin egen PIN-kode. Hun husker da et passord som hun skriver inn i form av et tall. Da har du en bra PIN-kode. Hvis noen spør deg hva er PIN-koden din, så kan du ærlig svare, jeg vet faktisk ikke PIN-koden min. Og siden du bruker talltastaturet, så er det veldig enkelt, veldig raskt å skrive inn PIN-koden, i stedet for å få opp et fullskjermt tastatur på skjermen, og bruke flere fingre for å skrive inn et passord. Så det er en veldig enkel måte å lage en god PIN-kode på. Så litt av det jeg skal fortelle om. Jeg skal fortelle først om LinkedIn. LinkedIn, de fleste kjenner muligens LinkedIn, kanskje de fleste har en konto på LinkedIn også. En CV-database. De ble hacket i juni 2012. Den dagen så hadde jeg hjemmekontor, jeg jobbet da i EDB Business Partner, det som i dag heter Evry. Og tidlig om morgenen så jeg da at noen venner av meg som driver et firma i USA som heter CoreLogic, som driver på en penetrasjonstesting, de twitteret da at «Something big is brewing, change your password now on all major sites. Yes, those caps are on purpose». Det betyr at de har funnet en stor lekkasje. De vet ikke hvor den passordlekkasjen kommer fra. Det skal vi prøve å finne ut av. Jeg visste med en gang hvor lekkasjen lå hen. Jeg lastet den ned. Jeg begynte å knekke passordene. Det er jeg rimelig god på. Jeg pratet med journalist Dan Gooden i Ars Technica, som jeg kjenner godt. Vi prøvde å få tak i andre folk som vi på en måte kan stole på, for å knekke passordene og prøve å finne ut av hvor de kom fra. Noe av det som vi så når vi begynte å knekke passordene, det var det at ordet LinkedIn, det var ekstremt mye brukt i passordene. Eller også kortversjonen, bare link eller linked, ble brukt i passordene. Det er en sterk indikasjon, men det er ikke noe bevis på at lekkasjen faktisk kommer fra LinkedIn. Det sier ingenting om hvor gammel lekkasjen er, om man er komplett eller ikke. Vi visste at LinkedIn hadde 120-130 millioner brukere, men her var det da 6,5 millioner unike SHA-1-hasher som ble funnet på et russisk undergrunnsforum. Så vi begynner å knekke de,
Jeg så jo etter mitt eget passord, men det fant jeg ikke der inne. Og da blir vi litt i tvil. Er dette reelt? Er dette bare en del av en datadump? Hva er det som egentlig foregår? Men ved hjelp av folk jeg stoler på, så fikk jeg da dagen etterpå, tidlig om morgenen, jeg satt oppe hele natten, hele dagen, hele natten og holdt på med dette, så fikk jeg da endelig bekreftet fra en person jeg kan stole på, jeg fant mitt passord inni denne dumpen her, sa han til meg. Han hadde et så langt passord, langt, unikt, sånn random generert passord, og det lå inni her, og han sa det ingen andre i verden kan bruke det samme passordet, det langt og unikt, og jeg skiftet det for kort tid siden, så denne lekkasjen reell, og dette stammer fra LinkedIn. Da ringte jeg til en journalist jeg kjenner i Dagens Næringsliv, og så sa jeg til han, Jonas Bakken heter han, Jonas, jeg har en sak til deg, LinkedIn har blitt hacket. Og han bare så, wow, ok, har du noe, hvem er det som melder dette, det er CNN, hvem er det som skriver dette? Så sa jeg, nei, det jeg som har funnet ut at LinkedIn har blitt hacket ved hjelp av en del andre mennesker, og nå kan du få skrive historien. Og Jonas var litt skeptisk i telefonen da, og sa at du kan ikke anklage LinkedIn for å ha blitt hacket, bare sånn, fordi Per i Bergen sier at de har blitt hacket, hvem stoler på bergensere? Så sier til han det at, ja, men du, det er flere andre folk du kan få prate med som kan bekrefte dette. Ja, fortsatt skeptisk. Så sier til han, Jonas, en gang til. Hvis denne lekkasjen reell, så kommer Washington Post og Wall Street Journal, de kommer til å skrive om dette. Nå kan du velge. Du skriver saken først, og de siterer deg. Eller de skriver saken først, og så kan du sitere de. Ja, jeg tar poenget, så begynte han å skrive øyeblikkelig, og 30 minutter etterpå så var saken ute. Den dag i dag så er det visst nok fortsatt den mest leste historien Dagens Næringsliv noensinne har hatt på nettsidene sine. Og i løpet av ett døgn så ble jeg plutselig sitert i nesten 10.000 artikler over hele verden. På slutten av dagen så ringte CNN til meg og sa, «Hi, this is David Goldman calling from CNN. Do you have a minute?» Yeah, sure. Så pratet med CNN. Litt kult, litt rart. Veldig rart å bli sitert på det her. Og denne saken her fikk konsekvenser. Høyvis av nyhetsartikler, skiftpassord, ting går spektakulært galt. LinkedIn ble selvfølgelig saksøkt i USA. Og resultatet av den rettssaken der ble at dersom du har en statsborger, dersom du betaler for abonnement på LinkedIn og hadde konto når de ble hacket, så fikk du en gratis forsikring i 6 måneder mot ID-tyveri. Du kunne få en bok og ca. 50 cent i erstatning. Eller, ja, ca. 5 kroner per person. Mer fascinerende i etterkant av LinkedIn-saken, det var det at når de ble hacket i juni 2012, sa de selv at de hadde ca. 160 millioner brukere. Bare 2 måneder etterpå så hadde det tallet gått opp til 200 millioner brukere. 40 millioner nye brukere på 2 måneder etter at de hadde blitt hacket. Litt merkelig. Jeg opplevde selv å prate med en journalist som ikke visste hva LinkedIn var. En mann på 30 år som sa, jeg vet ikke hva LinkedIn er for noe, du må forklare til meg. 3 dager etter at jeg hadde blitt hacket. Og når jeg da hadde forklart hele saken, jeg sa at LinkedIn suger baklengs på sikkerhet, så sier han, oi, ja, det hørtes jo veldig lurt ut. Jeg må lage meg en konto på LinkedIn jeg og trykke. Enda mer fascinerende, det at 1 år etter at LinkedIn hadde blitt hacket, så var aksjeverdien på LinkedIn dobbelt så høy. Så det at de ble hacket, gjorde at selskapet ble dobbelt så mye verdt, og de fikk mange titals millioner flere nye brukere. Det er en ganske sprø historie. Bli hacket, bli rik. Så hvis noen har et stort globalt firma, og de trenger noen som kan hacke dem, og publisere på nett, så bare gi meg en lyd, så skal jeg fikse det. Så kan du måte å tjene penger på. Og i august 2012, da lyste de ut ledig stilling som sikkerhetssjef i LinkedIn, for det hadde de ikke.
når de ble hacka. 160 millioner brukere, og de hadde, unnskyld meg, de hadde faen meg ikke en sikkerhetssjef når de ble hacka. Det er helt sinnssykt at du ikke har det med så mange brukere. Jeg holder masse foredrag om passord og PIN-koder og psykologien rundt det. Og det er mange som synes, kanskje ikke her, men det er veldig mange som synes at det er jo litt nerdete å være så fullstendig fanatisk opptatt av passord som det jeg er. Og da sier jeg til folk at jo, men jeg har jo andre hobbyer også. Jeg er jo ikke bare interessert i passord. Jeg er også interessert i PIN-koder og tofaktorautentisering og fingeravtrykk og iris-scan og så videre, og blodåremønster og så videre, så jeg er jo ikke helt ensporet da. Men jeg har også denne historien her for å forklare litt hva er egentlig et passord verdt? Hva er verdien på et passord? Fordi du tenker kanskje ikke på det, men i dag så er det faktisk sånn at gjennomsnittsalderen her på TG i år, fikk jeg høre, er 21 år. Hvis du er 21 år i dag, så er det en stor sannsynlighet for at du autentiserer deg ca. 100 ganger i døgnet. Det betyr å skrive en passord, skrive en PIN-kode, dra et avgangskort, trykke på Touch ID eller fingeravtrykksleseren på telefon, mobiltelefon, og så videre. Cirka 100 ganger i døgnet. Det finnes ingen andre datarelaterte problemer eller utfordringer som berører flere mennesker oftere enn passord og PIN-koder. At printeren ikke fungerer på jobb, bittelite problem sammenlignet med antall ganger du sliter med passord og skal drive på tastedien. Men denne historien her er veldig interessant. Nyhetsbyrået Associated Press er veldig stor. Dette skjedde for noen år siden. På Twitter så har de da en verifisert konto som heter AP. De ble hacka. Og når de ble hacka så hadde de 1,9 millioner følgere på Twitter. Litt mindre enn Lady Gaga og Britney Spears skal sies. Men 1,9 millioner brukere er allikevel veldig, veldig mange. Og det som skjedde er at det ble lagt ut en melding hvor det sto at oi, breaking news, det var to eksplosjoner i Det Hvite Hus, og president Barack Obama har blitt skadet. Er det noen som husker denne eksplosjonen? Er det noen som husker at dette skjedde? Nei, fordi det var aldri noen eksplosjoner. Presidenten ble aldri skadet. Den meldingen ble lagt ut fordi tre eller fire ansatte i AP fikk en mail som så ut som han kom fra en annen kollega med link til det som så ut, til å være link til en ekstern side med nyheter. En ansatt i AP klikket på linken og ble der utsatt for malware som gjorde at de fikk avgang til passordet til Twitter-kontoen til AP. Og hackerne de la ut av den meldingen der. Den meldingen ble bare lagt ut på Twitter. Den ble slettet etter kort tid. Den kom ikke ut i noen andre nyhetskanaler i det hele tatt. Tror du ikke det hadde noen konsekvens noen sted? Det hadde det. Dette er Dow Jones-indeksen. Her begynner vi børshandelen tidlig om morgenen, tirsdag morgen. Og aksjekursene på Dow Jones går opp. Indeksen går opp. Det er en god dag. Børsmeglerne er i godt humør, og de kjøper og selger aksjer. Prisen går opp. Så plutselig kommer denne nyheten ut på AP sin Twitter-konto. Og Dow Jones-indeksen den faller nesten ned til der hvor indeksen startet om morgenen. Det faller der. Hvor mye penger tror dere det utgjør? I kroner og øre. 100 millioner kroner opp med en hånd. 1 milliard opp med en hånd. 10 milliarder kroner opp med en hånd. Litt mer. Det var 136,5 milliarder dollar. Det er det fallet der. 136,5 milliard dollar. Du kan organisere jævlig mange The Gathering på vikingskipet for de pengene der, for å si det sånn. Og det tidsvinduet, inntil alle har fått bekreftet at dette er bare tull, det er en falsk nyhet,
Det var 7 minutter. Hvis du vet noe som helst om børshandel, så vet du at hvis du kan forutsi at dette skjer, hvis du er hackeren som gjorde dette, så kan du akkurat nå være på TG. Om 7 minutter så kan du være på Bermuda med 3 koner, 7 jotter og en haug med superbiler, og du er pensjonist for resten av livet og kan nyte det. Men hvem var det som gjorde dette her? Det er jo litt interessant å finne ut av. Vel, det er noen som har påtatt seg ansvaret. Den syriske elektroniske armé. Politiske hackere som syns at president Bashar al-Assad i Syria, kjernekar. Og de drev på å hacke da mange ulike tjenester på nett, inkludert Twitter-kontoen til AP, og brukte det som et politisk budskap. De har ikke blitt tatt. De driver ikke på lenger. Jeg har direkte dialog med dem på Twitter en gang i tiden. Og det vi ikke vet, det var om de eller det syriske regimet eller noen andre faktisk tjente penger på dette. Men verdien på ett passord til én Twitter-konto, 136,5 milliard dollar. Det kan være verdien på et passord. Så har vi historien om Ashley Madison. Sikkert ingen her som kjenner til tjenesten som har en konto der. Hverken før eller nå. Men Ashley Madison er en datingtjeneste. Og de hadde da slagordet «Life is short, have an affair». Trenger ikke å oversette det til norsk, tror jeg. Men de ble hacka. Og på det tidspunktet så påstod de at de hadde 37,5 millioner brukere over hele verden. Ja. De ble hacka. Og denne nyheten kom ut i juli 2015. Noe av det som var fascinerende med Ashley Madison, det var gratis å opprette en konto. Men hvis du ville slette kontoen din, så måtte du betale 15 pund. Veldig fikst forretningskonsept. Og enda bedre, eller verre, du kunne opprette konto med hvilken som helst mailadresse, for de gjorde ingen verifisering av at mailadressen var korrekt. Så blant annet tidligere statsminister Tony Blair i England ble funnet i lekkasjen her. Men jeg, helt ærlig, jeg tviler på at han hadde konto her. Og det var da Brian Krebs, en veldig kjent journalist på nett, som da oppdaget dette og brakk nyheten 15. juli. Det som var veldig spesielt med denne saken her, det er at vanligvis når noen blir hacka, når en stor tjeneste blir hacka, så skriver media masse om det, men de skriver om bedriften som har blitt hacka, og skriver da om hvor utrolig dårlig deres sikkerhet var, og at de burde lære seg å ta mer ansvar. Men med Ashley Madison-saken så var det helt annerledes. Da skrev media om alle disse ekle små svina som driver på og er utro mot sine koner og ektemenn og så videre, på denne tjenesten her. Det ble faktisk intervjuet homofile menn i Saudi-Arabia som sa vi har brukt denne tjenesten her for å finne andre homofile menn i Saudi-Arabia, og som dere vet, det å være homofil i Saudi-Arabia medfører særdeles stor helsefare. Og de sa vi har brukt Ashley Madison fordi det står på fremsiden at dette er en secure site, og at her er du 100% anonym. Og mitt spørsmål er, hvordan kan du være 100% anonym når det er påkrevd å registrere kredittkortet sitt her? Men folk trodde på det. Og registrerte konto her. Jeg irriterte meg over det fakta at nyhetsartikler over hele verden skrev om alle disse ekle menneskene som da bevisst forsøkte å være utro ved å registrere konto på Ashley Madison. Og jeg skrev et blogginnlegg hos Graham Cluley, som da er blogger, tidligere ansatt i Sofos. Der skrev jeg et blogginnlegg hvor jeg påpekte det faktum at, hør her, folk har krav på privatliv, folk har krav på personvern. Det står faktisk i FNs menneskerettighetserklæring, artikkel 12,
at du har et universelt krav på å ha privatlivet ditt i fred. Du har ikke gjort noe lovlig galt eller ulovlig. Har du vært utro, så er ikke det en sak som på en måte media skal skrive om. Og det er den vanlige regelen som man forholder seg til i Norge. Men for eksempel i England så er det ingen som bryr seg i avisen om sånt. Og hackerne som hadde hacket seg inn her, de kallte seg Impact Team. Og de la ut denne meldingen her, hvor de sa firmaet som opererer tjenesten i Kanada må legge ned hele tjenesten innen en måned fra nå av, eller så vil vi publisere alle data om alle brukerne. Og for å bevise at vi har klart å hacke de grundig, så vi vil legge ut informasjon om en person hver eneste dag i en måned fremover, så du kan verifisere at den personen har konto, at den personen finnes, og du kan bekrefte det ved hjelp av kreditkortinformasjon til vedkommende. Og muligens legger vi ut noen penisbilder i tillegg. Og det gjorde de. De la ut en person hver eneste dag i en måned, og hadde da en bevisst mediestrategi for å ramme både brukerne og selskapet bak så hardt som mulig. På bakgrunn av min bloggpost hos Graham Cluley om retten til personvern, så tok en nordmann kontakt med meg, gift, voksne barn, og han sa «Tusen takk, Per, for at du har skrevet en bloggpost hvor du sier at selv vi som har konto på Ashley Madison har rett på et privatliv. Nå er jeg sykemeldt», sa han. «Jeg er livredd for at mine barn, mine kollegaer, venner og familie skal finne ut at jeg hadde konto på Ashley Madison. Jeg har pratet med min kone», sa han. «Hun har tilgitt meg, for jeg har chatta med det som jeg trodde var kvinner, men de skrev veldig rart. Og vi vet i etterkant at stort sett var det bare alle kvinner som var på Ashley Madison var stort sett bare botter. Han pratet med botter, og han betalte flere hundre kroner i måneden for å gjøre det. Så han sa, jeg har aldri møtt noen, og jeg har fått tilgivelse fra min kone. Og 21. august, da sa Impact Team at nei, nok er nok, tiden ute. Her er alle dataene, de la det ut på BitTorrent for nedlasting. Og denne nordmannen da, han sa at han stolte på meg. Han ringte meg gang på gang på telefon, sendte tekstmeldinger, så sa han, Per, kan du hjelpe meg å slette mine data fra internett? Og jeg sa at det er ikke sånn internett fungerer, dette går ikke an å slette. Og hvis noen ringer til deg, hvis noen sender mail til deg, eller hvis noen tilbyr seg på nettside og sletter dine data, så ikke betal. Det er svindel, det er ingenting de kan gjøre for å slette disse dataene her i det hele tatt. Dessverre. De stal flere millioner linjer med kode. Og de la også ut 13 gigabyte med komprimert e-post som tilhørte administrerende direktør. Jerusalem Post, avisen i Israel, de brukte denne lekkasjen her for å henge ut en arabisk politiker som sa at ikke bare har han to koner, men han hadde konto på Ashley Madison i tillegg. Men hvem som helst kunne opprette konto på Ashley Madison med hvilken som helst mailadresse, så det finnes ingen bevis overhovedet for at denne mannen, eller noen andre, egentlig hadde konto på Ashley Madison. Det eneste unntaket, det var kreditkortinformasjon. Da er det høy sannsynlighet for at det faktisk var du som hadde konto der. I tillegg så klarte da også hackerer å knekke passordene på LinkedIn, for det var noe av det som ble lagt ut i lekkasjen. Og 10 på topp passord, det mest brukte, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Password, 1, 2, 3... I tillegg så fant vi da også Ashley og Madison. Og så fant vi da som jeg kaller tjenestespesifikke passord. Asshole, fuck you og fuck me. Og jeg har knekt så mange millioner passord fra ulike tjenester gjennom 17 år.
Og jeg vet at hvis det en datingtjeneste, så brukes det veldig mye banneord og seksuelt ladet ord. Hvis jeg tenker passord på et sykehus, hvor det veldig mye kvinner, så finner jeg veldig mye navn og myke verdier. For en del år siden så var det en tjeneste som heter specops.com, tror jeg det var, som da var for amerikanske spesialstyrkesoldater. Og der var det da stort sett våpen og gønsende ammo og biler de gikk i passordene. Men her da, som sagt, fuck you, fuck me og asshole, blant annet, veldig populært. Journalister begynte også å gå igjennom e-posten til administrerende direktør, og fant ut at en av de tingene som han hadde beordret sin tekniske direktør til å gjøre, det var å utnytte et sikkerhetshull hos en konkurrent, og stjele kundeinformasjon derfra, og prøve å lokke de over til Ashley-ledelsen. Og når dette ble kjent, så kom det ut pressemelding om at administrerende direktør i morselskapet i Canada har måttet trekke seg på dagen. Mistet jobben, borte vekk. Alle aksjer, alt sammen, tatt fra. Ferdig. Så kom det søketjenester, for når noen blir hacket, så er det noen som vil forsøke å tjene penger på det, på veldig stygge og ufine måter. En søketjeneste, the large, world's largest infidelity site hacked. Check the database now. Og aksepter vilkår. Når du gikk inn her og søkte på et navn, du kunne søke på hvilket som helst navn, så fikk du opp ikke bare resultatene, men du fikk også reklame for GPS-sporingsutstyr, så du kunne gjemme i bilen til din bedre halvdel, og for AIDS og andre tester for seksuelt overførbare sykdommer. Og sånn tjente disse folkene penger. I Australia så var det et radioshow som gikk live, hvor du kunne ringe inn og si navnet på hvem som helst i hele verden. Og de ville søke databasen, og de ville fortelle deg live på radio hvorvidt vedkommende hadde konto på Ashley-ledelsen, om de hadde betalt med kreditkort over hvor lang tid, hvilke seksuelle interesser de hadde, og så videre. Live på radio. I USA så var det en kirke hvor menighetsstyret gikk gjennom databasen, og så sendte de mail ut til damene i kirken med beskjed, du, mannen din hadde konto på Ashley-ledelsen, dere bør definitivt ta en prat sammen. Det gjorde de. Så ble ting veldig mye mer seriøst. Det var ille nok allerede, men plutselig så kommer da politiet i Canada ut med en pressekonferanse, hvor de sier det at det er registrert 2 selvmord i USA, hvor det er ingen tvil om at selvmordene har oppstått som en konsekvens av at de hadde konto på Ashley-ledelsen. Og de gikk ut med en dusør til de som kunne komme med informasjon for å finne ut av hvem er det som har hacket tjenesten. Den dag i dag så er det fortsatt ikke kjent hvem det var som gjorde det. Ingen har blitt pågrepet. Og til tross for at denne tjenesten har blitt grisehacket og har vist seg da å ha dårlig sikkerhet fra ende til annen, så er de nå over, her står det 47 millioner, de nå påstår at nå er de mer enn 50 millioner medlemmer over hele verden. Og da blir det litt sånn, hva kan du gjøre? Man advarer mot dette her, men folk syns, oi, datingtjeneste, utroskap, der må jeg lage en konto. Og folk registrerer seg i hopetallet her fortsatt. Det som skjedde i mitt tilfelle, det var at denne saken var ikke ferdig enda. Denne nordmannen, han ringte meg stadig vekk. Sendte mail, tekstmeldinger. Fortalte meg om hvordan det gikk med ham. Det gikk ikke bra. Han sleit. Fikk ikke til å sove. Klarte ikke å gå på jobb. Gikk til psykolog, gikk til lege. Og han spurte igjen og igjen og igjen. Kan du hjelpe meg med å slette dataene om meg? Tror du jeg kan bruke noen av disse tjenestene her som sier at de kan slette dataene mine? Nei, sa jeg. Det fungerer ikke sånn. Internett fungerer ikke sånn. Så dukket det opp via Graham Cluley
så dukket det da opp at folk faktisk fikk tilsendt fysisk brev, sneilmeil, hjem til seg selv. Første mannen, hvor det sto, enten betaler du $2,000, eller så tar jeg og sender all informasjon om din Ashley Madison-konto til din kone. Mannfolk, psykologisk sett, så fungerer vi sånn at hvis noen truer oss med noen sånn, så vi bare sånn da, fuck you, ikke tale om. Og kort tid etterpå, så kom det da brev til konene, til samboerne, til disse mannfolkene, hvor det stod at, ja, vi tok kontakt med en mann og sa at han hadde konto på Ashley Madison, men han ville ikke betale oss. Så nå gjør vi det sånn at nå kan du få betale $2,000, ellers vil vi fortelle det til hele familien din og til alle kollegene dine. Den trusselen kom på brev. Hun skrev adresse utenpå. Jeg skulle til Ukraina. Jeg har vært der i mange år på rad og drev på å holde foredrag på en konferanse. Og jeg fortalte denne nordmannen, jeg skal til Ukraina og holde et foredrag der om Ashley Madison-saken. Fordi det er faktisk i hacking-historikken på internett, så er dette en helt unik sak med tanke på antall mennesker som er berørt og konsekvensene de har fått. Og han sa at det var bra at jeg gjorde det, og at jeg fokuserte på retten til personvern, til det å ha et privatliv. Jeg ble også kontaktet av journalist Olav Njåstad i NRK, som har et program som går tidlig på lørdag morgen, som heter Verdibørsen, hvor de snakker om religion, om de store perspektivene i livet, det å bli voksen, det å ta ansvar, mange av de problemene som man kanskje erfarer i løpet av et langt liv. Og han spurte om jeg kunne være med og prate om Ashley Madison-saken på det programmet. Og jeg ble intervjuet der. De gikk på NRK Radio i fjor vår, en tidlig lørdag morgen. Og etter programmet var ferdig, så fikk jeg en telefon fra ukjent nummer. Og mannen som ringte, det var da psykologen til denne mannen som jeg hadde pratet med i mange måneder. Og han sier at, du, hadde det vært mulig å få et møte med deg? Ja, det kan vi gjøre. Og jeg møtte han. Pratet litt om hva som hadde skjedd og så videre, så sa jeg det. Jo, denne mannen tok kontakt med meg etter at jeg skrev bloggposten om rett privatliv, bla bla bla. Og så hadde vi kontakt i noen måneder, men nå er det en stund siden jeg har hørt fra han. Men vi hadde kontakt i noen måneder, og jeg sa gang på gang, jeg kan ikke hjelpe deg med å slette dataene dine fra internett. Og så sa han at, vel, du var kanskje ikke klar over det da, men han tok sitt eget liv. På grunn av at han var redd for at kolleger og familie og venner skulle finne ut at han hadde konto på Ashley Madison. Og da gikk jeg tilbake i tekstmeldingene mine. Og da fant jeg denne tekstmeldingen her, som jeg fikk fra ham. Nå skal jeg ikke ta mer av tiden din, men sårbarheten for ytterligere brukerskader kan ligge i at Impact Team, IT, kan bli provosert av tregheten i lovsystemet, eventuelt vil holde saken varm. Hils i hvert fall publikum og andre, og advar om hva slags psykisk helvete ditt ubetenksomhet på nettet kan føre med seg. Jeg er nærmest en fullstendig slagen mann, vet ikke om jeg noen gang klarer å reise meg igjen. Og jeg hadde et liv med mange store kvaliteter. Ikke som suttring, men som matter of fact og en kraftig advarsel. Det var den siste tekstmeldingen han sendte til meg. Moralen i denne historien her er veldig enkel. Når jeg begynte med en norsk produsert Contiki 100-datamaskin, når jeg satt sammen med en kompis og så knottet inn koden
til Space Invaders på en Sinclair ZX Spectrum 48K. Når jeg gikk på ungdomsskolen og lærte BASIC på svenskproduserte ABC80 datamaskiner, jeg har ikke tall på hvor mye programvare jeg har kopiert ulovlig. Jeg har kopiert jævlig mye spill. Jeg har ødelagt masse datautstyr som jeg har eid selv. Når jeg gikk på videregående, så oppdaget læreren min når jeg satt og hadde 3 dagers eksamen i data. På eksamensdagen, dag 1, da oppdaget han at jeg og 3 andre i klassen hadde fullstendig herpa Unix-systemet hans, som han var veldig stolt over. Gammelt system, vi hadde klart å slette alt, og det var ingen backup. Det er kanskje en av de ytterst få gangene hvor jeg faktisk har gjort skade, som ikke kunne gjenopprettes. Moralen i denne historien her, det er at hack i vei. Kopier noen spill, dere lærer av det også. Lær dere kode, finn sikkerhetshull. Men hvis dere finner sikkerhetshull, ikke utnytt de. Ikke gjør skade. Gi beskjed til de som eier systemet om hva problemet er, og se om det er mulig å hjelpe dem med å fikse det. Hvis dere hjelper dem, så kan det være at dere får en peggepremie, en bug bounty. Noen vil kanskje bare si at tusen takk, og ikke noe mer. Noen sender dere en T-skjorte. Det norske cyberforsvaret, de sendte meg en minnemedalje fra sjefen fra cyberforsvaret, og så sa tusen takk for veldig god innsats for informasjonssikkerhet i Norge, sa de til meg. Jeg vet ikke hvilken sak det var som gjorde at jeg fikk den fra dem, men jeg er jævlig stolt over å ha fått den. Men hvis dere tar og griser til ting, hvis dere ødelegger noe, så kan konsekvensen være at folk dør. Det vil dere ikke ha på dere i det hele tatt. Takk for meg. Så ble jeg igjen her nå når jeg er ferdig. Jeg har beskjed om at vi kan ta spørsmål og svar. Jeg kommer ned ved siden av her etterpå. Og hvis dere ikke har gjort det allerede, dere må prate med gutter fra NorCERT, Nasjonal Sikkerhetsmyndighet. De er jævlig flinke hackere, og de søker flinke folk som også er interessert i å lære hacke, eller som kan håndtere sikkerhetshelser, så de må dere snakke med. Så takk for meg, og så kommer jeg ned her om 2 minutter til de som vil stille spørsmål. Nytt dagen videre, og kos dere på Gathering!